Hei alle sammen, og velkommen til en ny vlogg. Hallo! Vi skal nå vlogge dagen vår. Vi laster opp en faktisk YouTube-video akkurat nå. Det tar sykt lang tid. Men den kommer. Så det er bare å bli på dagen, så får du se hva vi gjør i koronatiden. Jeg og rydde skapet mitt litt. Det skal dere få lov til å bli med på. Så skal vi kanskje ut og handle. Ja. Så kan dere bare bli med videre. Ja. Det skapet her er veldig, veldig rotete. Det ligger ting egentlig overalt som ikke har greie på. Så jeg skal rydde det, og så kan dere bare bli med. Ferdigrydda i skapet mitt, det ble jo sånn. Jeg har ikke så stort skap, men det går. Så vil jeg vise dere fire fine topper slash gensere. Eller ikke gensere egentlig, men topper. Som jeg skal legge ut på Finn, så dere kan gå inn der og se på de. Og hvis dere vil, så kjøper jeg den veldig fine, fine toppen med t-skjorte her. Den har jeg faktisk aldri brukt før. Så er det den. Så er den, og så er det en bodyn der. Den var liksom ikke noe, den passet ikke til meg likevel, så veldig, veldig fin. Nå skal vi til butikken og handle middag. Bare hun våkner. Skal vi gjøre oss klar, så dere kan bli med på det. Sara kjører, for jeg har ikke lappen. Skulle ta den, men så kom korona, og kjøreskoler stenger og alt mulig, så... Ja. Sara er min private sjåfør frem til da. Ja, ja. Vi tenkte vi skulle kanskje lage hjemmelaget pizza i dag, så vi må kjøpe ingredienser til det. Da har vi vært på butikken, så nå tenkte jeg at jeg kunne vise dere hva vi har kjøpt, for vi tør ikke enda å filme butikken, for det er egentlig ikke lov. Så da vil jo ikke vi gjøre det, men kanskje når vi senere gjør det en gang. Men dere kan få se. Hvis vi har tenkt å lage pizza, så da har vi kjøpt pizzabunn, kjøttdeig, ost, taco og en liten løk. Og sånn pizzasaus. Så kjøpte litt drikke. Nå har vi slappet litt, og vi har lagt ut første YouTube-videoen vår. Hvis dere ikke har sett den, så sjekk den ut. Vi tester matnyheter. Nå skal jeg lage middag. Latsappen her gidder ikke være med. Nå er maten ferdig! Nå har ikke vi så mye mer å finne på i dag. Vi skal se litt på Paradise Hotel nå, men vi fortsetter vloggen i morgen. Da er det kanskje litt mer å finne på. Så vi snakkes i morgen. Ha det bra. Nå er det neste dag. Sara ligger og sover. Klokka er 11:30. Jeg tenkte jeg skulle lage litt frokost. Kom nå. Du filmer ikke nå. Det er slemt. Du kom deg opp til slutt. Nei. Ok, nå tenkte vi at vi skulle ha en house tour, så dere kan se hvor vi bor. Så da kan vi begynne. Her er gangen vår. Det er litt rotete, men sånn får det bare være. Så hvis vi går inn her, kommer vi til... Sovrommet vårt. Ganske stort og fint. Stort skap. Inn her er badet. Det er helt grei størrelse. Stor, fin dusj.
Så kom vi til kjøkkenet. Med ganske stor benkeplass. Spisebord. Her er stua. Her har vi et piano og en gitar, selv om vi ikke spiller så mye. Ok, nå hadde vi tenkt å gå en liten tur. Så da er det bare å bli med på det, og da får dere sett våres natur. Så bare følg med. Ok, da skal vi dra, så da... Der kommer Kjetil! Hallo! Så da skal vi bare kjøre til et sted, og så... Skal vi nå gå. Da har vi kommet oss opp på fjellet på en måte. Ja. Så da skal vi egentlig bare gå litt, så da kan dere egentlig bare bli med. Dette er en veldig skummel tunnel, sier Kjetil. Så da får vi nå se om det er så skummel. Hvor mange dører her? Han lurer på hva som er inne av i rommet. Det er masse skumle greier. Spennende. Kanskje man kan åpne oss selv? Oi, der er det åpent. Er det det? Ja. Nei, vi kan ikke gjøre det. Det er dumt. Men det kommer noen. Cirka. Det er litt kaldt ute, så har du litt kaldt på hendene og i skinnet, men det går bra. Veldig fint vær. Får vi med solen? Kanskje. Vi har prøvd det. Så nå skal vi til bilen igjen. Kjøre hjem. Eller kanskje innom butikken først. Vi må ha noe mat. Og så hjem. Og så får vi se hva vi gjør der. Det var alt vi hadde for denne videoen. Håper dere likte det. Gjerne legge igjen en like hvis dere gjorde det. Og abonner på kanalen for å se mer av oss. Så ses vi igjen snart. Ha det bra! Ha det!